Det jeg synes er morsomt er å bli kjent med kunden og selskapet kunden har. Ha en daglig eller ukentlig, eventuelt månedlig kontakt. Og bli med inn på innsiden av selskapet og se hvordan det drives. Det synes jeg er veldig gøy. Nei, derfor er jeg opptatt av å bli godt kjent med kunden og ha en god dialog, så at samarbeidet kan bli så godt som overhovedet mulig.